Rune, ja, føler du deg nå som 100% medlem av Løgnaslaget? At du liksom en av gjengen, fullstendig, 100%? Ja, vet du hva da? Det gjør jeg virkelig. Ja, ja. Ja. Så du føler ikke på noen som helst måte at du skiller deg ut? Nei. Nei. Nei, nei. Det gjør jeg ikke. Tenk, spør. Tenk. Bjørn har sitt med gitaren. Ja. Han har kreft. Han har påstått kreft i 2 år. Ja, så, men det går veldig, veldig bra. Ja, det går veldig fint. Ja, ja, ja. Og Dag? Jeg har hudkreft. Dag. Det har jeg hatt i mange år. Det går veldig fint. Og nå har Per Inge fått kreft. Ja. Påstått kreft. Bare påstått kreft. Så det går flott. Ja, ja. Ja, men jeg vet det. Men Rune, hva forteller dette deg? Det forteller at du den eneste av oss som ikke har kreft. Hvorfor skal du være så annerledes? Hvorfor skal du alltid skille deg ut? Kan du ikke prøve å få litt kreft? Ikke bare er du sørlending, men du har ikke kreft engang. Hør, Rune, synes du ikke dette er litt pinligt? Gå nå inn i garderoben og skift til et annet kostyme, så skal meg og Per Inge ta en sang imens. Og du viser deg ikke på scenen igjen før du har fått kreft. Jeg dingler rundt og kjeder meg hele tiden. Jobbing, middag, soving, bøker, kryssord og vars. Alt var blitt rutine, hva skulle jeg finne på nå? Alt var vitt så kjedelikt, og alt var et mas. Men nå har jeg fått kreft, jeg har fått kreft. Nå er det flammer i gamle glør. Nå gir jeg blaffen i litt kjeft. Nå skal jeg leva til jeg dør. Nå skal jeg på fest og ta han ut. Ta han ut. Nå skal jeg på bar og pøp og dill. Løsninger på alt som var så trist og så grått. Den dagen jeg fikk svaret ble jeg mesten litt svimmel. Nå er livet spennende og alt har blitt kreft. Har du ikke kreft? Har du ikke kreft? Da har du noe å glede deg til. Du trenger ikke si det til en kjeft. Det er privat å stryke med. Damene er fjonge. Narkotika, de kaller det for anestesi. De vet ikke det beste. Jeg behandler det som en konge. Med biopsi og cellegift og mammografi. Jeg har fått kreft. Jeg har fått kreft. Nå er det flammer i gamle glør. Nå gir jeg blaffen i litt kjeft. Nå skal jeg leva. Treffe en av de barskeste og tøffeste nordmenn gjennom tidene. Mannen som har gitt omvendt